Hei og velkommen til en ny vlogg. Nå er jeg på Gardermoen. Det er ingen folk rundt meg, det er derfor jeg har munnbindet. Så langt nede som dere kan se, det er ingen her. Vi har nettopp flytt fra Bergen til Oslo. Og nå er det cirka 3 timer til flyet går til München og så videre til Dubai. Så det gikk faktisk ikke an oss å sjekke inn enda, så nå skal vi sette oss ned litt på Starbucks. Så skal vi spise middag og så skal vi ta fly 6:30 til München. Og så tar vi nattfly til Dubai. Det blir en lang reise. Da skal jeg bare gå tilbake til Trine på Starbucks, så skal vi sitte der og kjøpe en kaffe. Jeg skal redigere forrige vlogg. Brynene mine ser forresten ganske mørke ut akkurat nå. Har ikke fått dusjet de ordentlig av, men de blir lysere etter hvert. Shit som jeg gleder meg nå til også endelig få reist. Det blir himmelsk. Så klar for en lang tur. Nå har vi kommet frem i leiligheten, og det er så fint. Her er stuen med helt syk utsikt. Vi har også 3 terrasser. Her er kjøkkenet. Det er helt sykt her. To glasjenter. Her er det ene soverommet. Og her er en terrasse. Her er en liten walk-in closet med badekar, vask. Altså, sjekk så fint det. Her også en gigantisk dusj. Uteområde. Ok, så nå har vi kommet frem. Det er dagen etterpå. Jeg vet ikke om dere hører meg så godt, fordi det er så mye vind akkurat nå. Men jeg håper dere hører meg. I går så kom vi jo veldig tidlig frem. Jeg tror det er en spyling her. Og vi lå bare med stranden. Vi spiste en dritgod frokost. Og så hadde vi pizza og masse drikke. Og så gikk vi hit og vi liksom pakket ut, ordnet. Og så bestemte vi oss for å gå på trening. Og så bestilte vi room service. Så det var en veldig sånn rolig kveld i går. Det blir for så vidt ganske rolig i dag også. Jeg tror vi skal ligge oss med basseng eller strand, vi vet ikke helt. Det er ikke så varmt i dag. Det er meldt litt varmere utover i uken. Og så skal vi jo spise middag. Vi tenkte også å gjøre det her på hotellet. De har så mange forskjellige restauranter her på hotellet. Dere så i leiligheten, den er dritfin. Så jeg kunne ikke blitt mer fornøyd med hvor vi bor. Alt er bare så fint. De har så sykt mye her på hotellet. Vi har liksom alt vi trenger. Vi kommer sikkert nesten ikke til å forlate hotellområdet, liksom. Jeg tror kanskje vi skal på kjøpesenter og en tur om vi liksom ikke skal noe mer. Håper dere hører meg når det er så mye vind. Men ja. Vi handlet også masse mat i går, sånn at vi har i kjøleskapet. Så nå skal vi spise litt, og så gå ned på stranden.
blir første ordentlige dag på stranden. Så jeg gleder meg helt sykt. Jeg tok jo spraytan, og sist gang jeg var i Palma, så gikk jo den vekk etter noen dager, og så var jeg egentlig mye bleikere når jeg kom hjem enn når jeg reiste. Så jeg håper ikke det skjer her, fordi at der var jo det også regn hele tiden, men det skal være sykt fint vær hele uken. Så nå gleder jeg meg til å gå på stranden. Så skal det bli litt finere vær og litt mindre vind de neste dagene. Har på meg en badedrakt og et linsett. Veldig skrukkete linsett. Har fått en ultra mega giga kvise her som jeg prøver å dekke, bare sånn at dere vet det. Hei. Jeg er så glad over å være her. Her også har vi fylt opp kjøleskapet med masse Fanta, Red Bull, jus. Enda mer Red Bull. Får ta med meg en sånn på stranden. På Kristina. Fy faen! Den er helt fersk! Sånn, da er vi i hvert fall hjemme fra stranden. Jeg har nettopp fikset og dusjet og ordnet meg litt. En venninne skal snart hjelpe meg med samarbeid. Før vi skal ut og spise middag i kveld, vi hadde jo bare room service i går. Så det blir digg, og så kommer seg litt ut. Jeg tror vi skal på en italiensk restaurant. Altså, denne leiligheten, den er bare så fin. Jeg sa det i går og i sted. Vi leide en leilighet på Five and Palm. Og det var faktisk mye billigere med en leilighet, så hvis dere skal på jentetur, så er dette helt genialt. Så er dette skal vi gjøre flere ganger, det er faktisk helt sykt. Vi har liksom tre terrasser, de andre ligger ute på terrassen nå, men jeg måtte ordne meg litt tidligere. Jeg er så glad for denne turen, tror jeg aldri har vært så glad for en sydentur før. Så dette var etterlengtet, jeg bare nyter av hvert eneste sekund, fordi jeg vet at denne uken kommer til å fly vekk. I hvert fall nå på en måte to dager går til reising, siden det er ganske langt. Jeg skulle ønske at jeg skulle være litt lenger. Men de reiser med, de har jo jobb, er student, så da skal vi bare være her en uke. Og jeg husker ikke om jeg har sagt dette, men jeg har eksem på hele ryggen. Jeg har hatt det i en ukes tid, og jeg så det sånn dagen før jeg skulle reise, så jeg at jeg hadde eksem dekket. Og var nesten hele ryggen liksom på begge sider ganske langt ned. Og så i går i solen så bare følte jeg at man så det så sinnssykt godt. Men det er heldigvis litt bedre i dag. Jeg spurte på Instagram hva det kunne være, og jeg fikk så mange spørsmål. Det var bare sånn sikkert 40 forskjellige ting, så jeg har faktisk ikke peiling på hva det kan være. Siden det er litt bedre i dag, så håper jeg at det nesten er vekke i morgen, men da har jeg faktisk hatt det en stund og hatt det sånn en uke. Jeg bare lurer sånn på hva det kan være. Har liksom aldri slitt med eksem eller noe tidligere, så jeg tror kanskje jeg skal gå til legen og så vise bilder. Eller om de ikke går vekk, så skal jeg bestille meg en legetime med en gang. Jeg kan legge inn et bilde her, sånn at dere ser hvordan det så ut. Sånn, da har vi nettopp spist middag. Det ble en rolig middag i dag også. Vi drakk litt rødvin, tok et par drinker og spiste pasta. Spiste en sykt god trøffelpasta på en restaurant her på hotellet. Nå skal vi på Dubai Mall. Jeg har lyst til å gå på Sephora, Charlotte Tilbury butikk tror jeg de har der. Og Zara og litt andre butikker. Og se, og det er greit å bare bli ferdig med det. Fordi jeg har ikke lyst til å bruke soldagene eller noen andre kvelder på å gå der. Men nå var vi ferdig og så spise klokken, hva er klokken? Klokken 9:30, og Dubai Mall stenger klokken 12. Så da er det greit å få unnagjort litt shopping i dag, og faktisk skifte til treningstøy. Shopping is my cardio. Shopping! Shopping!
Ok, dette er første gangen jeg er i en egen Charlotte Tilbury-butikk. De har så mye! Jeg vil kjøpe alt! Vi vil kjøpe alt! Nå kommer vi til å svi av litt penger! I'm not thinking about the way you keep my world from spinning. I'm just thinking about your eyes. Just don't know if I've been faking or pretending, but I know I never felt so damn alive. I don't know if I believe the information. Nå vi to basic bitches som skal se på det høye tårnet og sånn lysshow. Begge har sett det før, men vi har lyst til å se det igjen når vi først er her, fordi vi vet ikke om vi skal på Dubai Mall en gang til. Og det er jo litt fint. Det er jo faktisk 2018-2020. Det er sånn 4 år siden vi var her sist, og jeg har bare sett det en gang. Så blinker! Vi har faen stått her i 20 minutter og ventet på dette showet. Dum og dummere på tur, det lysshowet var visst ferdig for lenge siden. Så nå har vi stått der i sånn en halvtime og ventet på at showet skal starte, og så spør vi noen ved siden av, bare sånn: vet dere når lysshowet begynner? For vi står jo der bare. Og så sa han bare sånn: hæ, hva mener du? Og jeg bare sånn: show lights. Og de bare: finished, long time ago. Så nå skal vi hjem, klokken er sånn 12 på natten. Nei, på natten. Det er så gamle, gamle bestemødre på tur. Klokken er 12, vi må skynde oss hjem og legge oss. En om dagen er godt for magen. Cheers. Nam, is på stranden hver eneste dag. There is no way that I'm never gonna try. Hello, where you at, where you been? Tell me everything about you. Go slow, so I can write it down and become the perfect man for you. What you like, what you don't, you should never be flying so. I dag så har vi kun vært på stranden i hele dag. Det er litt begrenset hvor mye jeg gidder å vlogge når vi bare ligger på stranden. Siden vi gjør på en måte det samme hele tiden. Vi bare bader, spiser lunsj, soler oss. Vi var jo på Dubai Mall i går, og der kjøpte jeg litt fra Charlotte Tilbury. Så jeg tenkte å vise det som jeg har kjøpt. Jeg tror kanskje det er litt dyrere her enn i Norge. Jeg følte i hvert fall det var litt dyrt. Brukte over 2000 kroner. Men hvis man skal ha det til Norge, så må jo man uansett ha frakt og sånn. Så før så kjøpte jeg Flawless Filter. Det var en dame som hjalp oss med sånn fargekode og hva som passet vår hud. Synes kanskje jeg fikk litt for lyse produkter, men det føler jeg ofte det er når det er folk som anbefaler. Jeg tar jo også spraytan ganske mye og selvbruning, men den har gått vekk. Så jeg var ganske bleik når vi var der i går, men i hvert fall denne, den har dere sikkert sett før. Alle disse produktene har jo gått helt sånn viral på TikTok, så de var jo utsolgt for alle de sticksene. Men i hvert fall Flawless Filter i fargen 3. Så Airbrush Flawless Foundation. Synes det er så vanskelig også å si flawless mange ganger på rad, men alt heter noe med flawless. Så det var altså denne foundation, og den er i fargen 5-5 varm. Synes kanskje at den var litt for varm. Jeg har den på meg nå forresten. Jeg vet dere sikkert er lei over at jeg snakker om huden min, men jeg har ødelagt huden min totalt med Epiduo. Jeg har brukt så mye av den hver eneste dag. Jeg har bare tatt den i nesten hele ansiktet, spesielt et sted her. Så huden min, den er bare sprekt opp her. Dere ser det kanskje ikke på kamera. Så nå bare sånn flaker jeg av på nesten hele haken min. Så det er jo litt kjedelig. Så hvis dere skal ha Epiduo, ikke bruk det 5 dager på rad og bare pøs på. Og så kjøpte jeg en lip liner i fargen Iconic Nude. Det så ut som denne ikke solgte så mye faktisk, men jeg synes det var veldig fin farge. Jeg tror ikke dere ser fargen, jeg kan ta litt på hånden. Jeg kan ta på litt her. Sånn, veldig fin. Vi drakk forresten noen drinker etter stranden i dag, og den var veldig god. Vi blandet den med... hva blandet vi med? Malibu, Sprite. Ok, så Malibu, sånn alkoholgreie, Sprite og appelsinjus. Også litt lime, og det var dødsgodt, det må dere prøve. Og så kjøpte jeg det vanlige pudderet mitt. Så alt dette ble faktisk over 2000, men det var jo 4 produkter, pluss at jeg kjøpte et sånn pudder for en venninne. Så det var noe helt grei pris. Gikk også inn på Sara og så prøvde masse, men det var liksom ingenting som falt i smak. Jeg synes at kjolene på Sara er så sinnssykt kort.
Og det er så irriterende, fordi de er så sykt fine. Oi, den kjolen var litt revealing, men nå skal jeg skifte. Jeg har fått meg et glass rødvin også. Vi har jo hatt en ganske rolig tur hittil, men nå skal vi på en treretters middag, og så skal vi ta litt drinker. Som jeg har sagt tidligere, så har jeg det sykt mange restauranter på dette hotellet. Så det er egentlig der vi har gått mest. Og det var noen som spurte meg om jeg kunne lage en sånn guide med forskjellige steder. Og alle vi som er her nå, vi har jo vært her et par ganger tidligere. Så vi dropper sånn de typiske sånn turiststedene og sånn, og er mest her på hotellet. Men i neste vlogg så kan jeg selvfølgelig si hvilke steder vi gikk, og om vi kan anbefale det og sånn. Vi skal også på et show senere i uken som vi aldri har vært på før, som jeg tror er dødsbra. You call on my life, you break the line, I'm falling for you. You're stuck in my mind, just all the time, I'm falling for you. And tell me your secrets, I will tell you my secrets. We are different polos, but I like it, but I like it. Why, baby, do you look so pretty in your smile, my, baby? And I'm all spread and tell me why, baby. Do you look so pretty in your smile, God morgen, sitter her og drikker kaffe. Jeg skulle gjerne suttet ute på terrassen, men det er så mye bråk. Så hvis jeg gjør det, så kan jeg ikke snakke med dere og sitte her med de våteste eyepatchene jeg noen gang har brukt. Det bare renner sånn væske nedover skinnene mine. Jeg trengte noen eyepatches i dag, kjente jeg. Jeg elsker jo sånn som dette, og jeg glemte mine fra X-Lash. Og disse var det eneste de hadde på Tax-Free-en. Ellers så kjøpte de i butikken her, faktisk. Jeg tror jeg kjøpte de på supermarkedet her. Men de andre har nettopp gått opp til bassenget. I dag så skal vi ligge med bassenget i stedet for stranden. Det har vi aldri gjort før, men vi har sett noen bilder, og det ser veldig fint ut. Vi gikk også opp, og så bare så. Vi skal bestille litt frokost, tror de har noen god smoothie, og så skal vi ligge der i dag. Det er så varmt. Det blir bare varmere og varmere for hver eneste dag som går. At jeg blir jo bare helt overrasket. Vi er så sinnssykt heldige med været. Og så kan faktisk ikke klage noe. Solings i dag, i kveld, så skal to av de vi reiser med, de skal gjøre litt skolearbeid. Det er jo meg og Trine, og så Kristina og Kristina. Og de to, de går på NH. Så de har en del eksamener og oppgaver og sånn. Så da må de være her i kveld og gjøre skolearbeid. Mens meg og Trine skal ut og spise. Vi skal på Buddha Bar. Jeg elsker Buddha Bar, vært her i London og hvilke andre lander har vært her i. Husker ikke, men jeg elsker i hvert fall Buddha Bar. Så jeg har høye forventninger, tror det blir veldig godt. Vi har boket bord i sted, så jeg tror ikke vi får sånn veldig bra bord når vi boker liksom samme dag. Men jeg er nok fornøyd uansett, så lenge maten er god. Kanskje vi tar en drink etterpå, vi får se. Jeg prøver liksom også å utnytte tiden så godt som mulig. Jeg skulle egentlig på en sånn powerwalk i dag, og siden vi skal bestille noe smoothie etterpå. Det skjedde absolutt ikke, fordi at man trenger litt søvn også. Jeg var skikkelig trøtt i trynet i dag. Det kommer sikkert til å være i morgen også etter noen drinker. Vi har også booket sånn at vi skal på et show i morgen. Det blir jo veldig gøy at vi har litt planer i tillegg til bare soling. Men nå vil jeg drikke opp, ta på meg bikini, har blitt litt solvann, så jeg har lyst til å gå inn på det med en annen bikini enn denne. For å bytte litt på skille og sånn. Nå holder meg og Trine på å gjøre oss klar til å gå til Buddha Bar. Har forresten på meg nye sminken fra Charlotte Tilbury. Følte at man fikk veldig mye glød. Foundation var kanskje litt for gul for min hud. Men jeg synes at sluttresultatet var veldig fint. Når jeg først tok den på meg, så var den helt... Det så ut som en helt feil farge. Men nå synes jeg egentlig det ble veldig fint. Jeg vet ikke om det går an å se det så bra i dette lyset. Her ser dere kanskje litt bedre. Men jeg er i hvert fall veldig fornøyd med begge produktene. Jeg tror også vi skal videre til et sted som heter Klepp etter Buddha Bar, og så ta noen drinker. Jeg har egentlig aldri hørt om noen som har vært der før, eller vært der selv. Så jeg skal si bra om det er bra eller ikke. Så nå har vi en reservasjon om sånn en halvtime, så jeg må egentlig bare skynde meg å krølle håret og skifte. Thank you.
står dere litt ustødig der, men nå er vi i hvert fall hjemme fra Buddabar og Klepp. Og fy faen, jeg snakker litt rolig fordi det er noen som har lagt seg. Det er den beste maten jeg har smakt på så lang tid. Det er bare sånn, jeg bestilte meg sushi og dumplings. Det er den beste sushien jeg har smakt i utlandet i hele mitt liv. Jeg liker egentlig ikke sushi i utlandet. Jeg liker bare sumo egentlig best. Men dette var minst like godt. Og Trine, hun tok en biff. Den bare smeltet på tungen. Det er den beste biffen. Jeg bare sånn, jeg tenker fortsatt på den biffen liksom. Hun klarte ikke å spise opp, så da fikk jeg resten også. Takk Gud for det. Fy faen, så godt det var. Kameraet mitt står litt ustødig i sengen. Hvis dere skal til Dubai, så kan jeg virkelig anbefale Buddabar. Det var veldig fint, god stemning. På det Klepp-stedet også gikk vi også og tok et par drinker. Dødsfint. Jeg tror det var en japansk restaurant, men vi tok jo bare drinker, vi spiste ikke. Men det var fin utsikt, veldig bra stemning, drit gode drinker. Så selv om vi var bare halve gjengen, så var det en veldig vellykket kveld. Men jeg tror faktisk jeg avslutter vloggen her. Vi har vel cirka bare sånn 3 dager igjen. Så jeg tenker at jeg starter på en ny vlogg. Og så avslutter jeg denne her. Har faktisk vlogget nesten alt. Og kommer til å vlogge nesten hele turen. Selv om vi bare er her en uke. Det var faktisk mye mer enn planlagt. Men det har vært veldig behagelig. Og jeg har tatt opp kameraen. Jeg har følt for det. Og har liksom ikke følt noe press. Så dette kan jeg gjøre oftere. Jeg er kjempeglad for at vi dro på denne jenteturen. Jeg trengte det virkelig. Nå er det beste jeg har gjort på lenge. Men før jeg legger meg, så blir jeg veldig glad hvis dere trykker tommel opp. Abonnerer på kanalen min. Gjerne legg igjen en kommentar om det er noe dere lurer på. Og husk at jeg skal nevne alle stedene vi har vært i neste vlogg. Så hvis dere lurer på noe av det, så kommer det. Da skal jeg ta en liten gjennomgang av hele turen, og skrive ned alle navnene på stedet vi har vært, hvor vi bor, og så videre. Så vi snakkes i neste vlogg. Ha det!